Generelt er akvatiske livsformer satt sammen i grupper med bakgrunn i hvilket miljø de lever. Pelagiske skapninger lever i det åpne hav, mens benetiske lever på havbunnen. Som eksempel er det tåkelignende sjiktet som reduserer synslengden under noen dykk en del av den pelagiske verdenen. Dette er plankton, en stor mengde med små vannorganismer som ikke kan motarbeide vannbevegelsen, slik at de bare driver med strømmen. De mest vanlige planktonene er bygd opp i hovedsak av mikroskopiske planteorganismer, planteplankton. Den andre hovedtypen plankton er zooplankton, som er en animalsk type plankton.